Hei alle sammen, og velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage grønnsakssuppe. Dette blir godt, så la oss sette i gang. Det er på tide å begynne å egentlig skjære opp gulrøtter som er rivet, eller skrelt som det kanskje kalles. Så da tar vi først og deler i to, og så deler vi den igjen, slik at vi får det her i en terning da. Jeg har da satt 3 liter med vann opp i kasserollen. Det spørs egentlig hvor mye du skal ha, og hvor mange du skal lage til, men du kan også ha mye mer enn det, eller mindre enn det da, det er helt opp til deg. Så la oss kutte dette her i to. Dette her var ikke verdens beste kniv, men det går greit. Skal jeg prøve å skjære det her slik at det blir like biter, slik at når det koker sikkert det blir da forskjellsbehandling på de her gulrøttene, sånn at noen er ferdigkokt, mens andre ikke er kokt da. Så da klipper jeg egentlig over til at vi går over til neste ting vi skal kutte ut. Kutte opp. Da er det på tide å skjære poteter. Nesten samme opplegg, bare her så skjærer vi litt i sånne her, hva skal vi si, strimler på en måte, slik at du får terninger da. Jeg vil si her, dette her er enkel og grei grønnsakssuppe. Det tar ikke så veldig mye kraft, fordi man skal egentlig bare ta og skjære opp det du skal bruke, så det er egentlig bare å koke, og så er det ferdig. Så klart må du også ha litt grønnsakbuljong da. Det hører jo til da, så det blir jo snadder når dette blir ferdig. Da gjør jeg sånn som jeg gjorde i stad. Det var å, jeg klipper over til det neste man skal da og kutte opp da. Da er det på tide å skjære kålrot. Kålrot er godt, synes jeg. Det er kanskje ikke alle som liker kålrot, men den gir en liten fyldig smak, synes jeg da. Så derfor må jeg ta en liten bit, og så må jeg smake. Veldig viktig. Nam, nam, nam. Da tar vi og kjører sånn her, så da blir det terninger, vet du. Der, vet du. Dette er terninger, vet du. Dette blir bra. Så går vi på den andre måten. Ok, da skal man kjøre, da skal man skjære litt kålrot. Det jeg har gjort er egentlig bare at jeg kutter det på midten, og så har vi skjært over igjen. Sånn at det blir i terninger da. Tar vi en over der, og en til sånn cirka her. Og så tar vi og skjærer over. For det jeg gjorde var egentlig bare å skjære en sånn. Så kjører vi de her først i sånne biter. Og så kutter vi den over de her igjen, også på tvers. Ok, da er det purreløk. De skal her være i ringer. Så det er egentlig å prøve å skjære så tett som mulig. Må ikke ha det så tynt, fikk jeg vite av min kjæreste, fordi hun kan lage mat. Så det er lurt å høre på erfarne folk. Det man gjør da, er å egentlig ta litt fra hverandre, og så putter man opp i kasserollen. Så der, da skal man begynne å koke dette her. Da er plata satt på. Da er det på tide å skjære litt pølser da. De skal også være i terninger da. Så det man gjør da er først skjære den sånn. Og så skjærer vi over slik. Prøve å ha lik størrelse på alt der da. Da er man på siste pølsen. Det kan du ta og putte opp i kasserollen på nærmere slutten, slik at det ikke her blir for overkokt. Vi har hatt kålrot, poteter, purreløk og gulrøtter med litt også da buljong, grønnsakbuljong. Og så blir det pølser som blir tilsatt på slutten. Da har det begynt å koke da. Da jeg passer på litt at det ikke koker over da. Det er veldig viktig at det ikke koker over. Jeg har brukt, tror jeg, 3 eller 4 ballonger. Jeg er litt usikker hvor mange jeg har brukt. Men det er veldig viktig å bare smake seg til. Og så sier at du har brukt 2 ballonger og smaker det, og du føler at du trenger mer, så putter du på flere da, til at du smaker det det skal smake. Sånn er grønnsak da. Ja, da er det ferdig. Og da er det på tide egentlig å ta det over til en skål da. Så blir det å spise. Dette her blir veldig godt, fordi jeg er veldig, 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 veldig sulten.